Ja, herregud, så kul. Ok, oh det som at det kjempeviktig å ta av dette her. Ja, det blir skikkelig lett, skjønner jeg, verdens enkleste partytriks. Og så blir alle drit imponerte. Endelig. Fordi at, se her. Den toppen her er det Don Perignon som fant på. Og før det så var det veldig mange dødsfall. Fordi at de som drev og snudde og vred på champagneflaskene, de bare så kom korkene mot dem, og så drepte familiefedre og alt. Så, og så fant de på den etter det, så gikk dødstallene ned i champagneområdet. Men se her, og så må dere, så det er viktig å ikke ta den helt av, men bare ta den opp et hakk, og så vrir dere igjen. Og så inni denne flasken her, så er det like mye trykk som inni et sugedekk. På en SUV-bil. Ja, men det er så sykt, så du får veldig mye hjelp. Ja. Så må bare dytte den litt ned. Og så er en flaske, den er satt sammen av tre komponenter. Så det er liksom to halvdeler, og så en topp. Så hvis dere ser, ser dere her at det er en strek midt på der. Mm. Og så at det er en strek der. Det er det som er kjøten. Så akkurat der er det svake punktet, så vi må ta den på det svake punktet. Så det dere gjør er at dere sier 1, 2, 3, og så ber dere folk om å flytte seg. Og så pleier jeg alltid å tenke på en ekskjæreste som jeg ikke helt klarer å bli kvitt. Så det gjør at du gjør sånn 1, 2, og så gjør du hardt. Okay. Så dere må telle med meg da. Ja. Nei, 1, 2, 2, 3. Nei. Woo! Nå får du lykkebobler i Eriks puppeglass. Du vet at jeg lagde det til puppene mine. Nei! Og så sa hun på Hadeland at jeg ikke fikk lov til å lage det til puppene mine, fordi at det kom til å bli ørnemugger. En, to, tre. Nei. Og noen ganger så går det ikke, da må man gjøre det på nytt. Ja. Nei, det er nesten. Jeg blir ikke kvitt av nekskjæresten. Oi! Nei, en, to, tre. Nei. Stikk på tredje forsøk! Og så er det bare da 1, 2, og så tar du skikkelig bestemt, og bare... Og så må kniven ligge helt flatt på flasken. Og er det viktig å ta 1, 2, 3? Nei, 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 nei. Den skal ligge helt sånn... Den må ligge helt flatt. Sånn? Ja, nå blir det bra. Nå klarer jeg det. Skal vi gjøre det samme på nytt? Ja. Er den på? Nei, det har vi kanskje ikke. Woo! Kult, er det ikke det? Det er så gøy! Og så er det så lett. Ja. Kan du bruke hvilket som helst kjøkkenkniv som er litt tung? Det er jo så gøy. Det er bare... Det vil jeg gjøre flere ganger! Da, kjære! Yay! Det var den beste lyden jeg vet.